Tenkte jeg tenkte det, ja. De går opp i andre etasje, bare pusher på. Hent. Har du kastet ned opp der, Grønne? Jeg har ikke ned. Noka en. Går den bak dere nå. Noka en til? Eller? Men det er bare noka to. Kastet dere granat inn? Nei. Noka en. Kan du nesten bare gå opp og finish, okay, Grønne? Ja. Nydelig. Nice. Nydelig. Fuck off. Jeg klarte ikke. Cello, du my little nymph. Bogey, bogey, bogey. What? Watch my six. Please watch my six. Vet du hva det betyr, Petter? Ja, se på min six. Oh, men vet du hva det betyr? Det betyr, se bak meg. Dere må se bak meg. Ja. Watch my six, please. Kan jeg ikke dekke meg? Jeg skal se om jeg kan se han. Kan... Ja, å, du traff han. Pass deg, pass deg, hva du gjør! Du, vil du ikke være med? What? Oh, shit. What? Hva skjedde? Få skuddene av minnet til M16. What the fuck? Hva da han? Why? Jeg kommer... Hva i helvete! Ta også og hold distrahert litt grann. Ja, du kommer til død, du kommer til død, Alex, han kommer tilbake. Hva da? Nei, så traf han meg jo! Omae wa mo shinde iru. Er det luta der av det? Herregud. Ja, det er moro. Vi gjør jo det nå da, du er jo kartleseren min. Vi ikke kjører i vann! Åh, det er ikke vann her, men. Jeg trodde det var det stupe. Har du noe fem? Gul grana. Wow, vi kanskje er inn i det. Nydelig, nydelig. Kjør! Gul, gul! Orden din er gul. Kaste granaten er for safe mess. Nei, ikke gjør det. Her er det ikke luta. Jeg tror den bansa ut. Gikk inn i en bu der, og så to av dem. Du må skyte foran han. Du må skyte foran han når du løper. Jeg gjør det! Nei, du skyter bak han, jo! Nei, nei, jeg lover ikke det. Jeg skyter bak. Jeg skyter på bilen. Er du sikker på det? Jeg lover deg at jeg sikter ikke bak. Se på meg nå. Jeg nok han! Drep han da! Folk utenfor, folk utenfor. Nei, det var du som lukte. Jeg har jo ikke aim til det da. Gå på veranda og skyte. Gjør meg skyte han da. Eller de har vært i bedre sikt enn meg. Åh, jeg rekker det. Nei! Nei! Kom igjen. Tror du ikke det går, ass? Det er med en ID, da. Der, ja. Hopp inn! Alle løper forbi meg. Jeg har bare en... Jeg har bare en fattig pistol, så jeg kan ikke skyte. Nei, der så de. Alle, hele jævla laget, bare løp forbi meg.
Og jeg står der og spam-skyter med pistolen. Omae wa mou shindeiru. Fuck that. Du drar på meg? Ja. Hva som visste at det var meg? Jævlig dritt. Du bare gleder meg til å snipe på mot grappa. Det er jo andre. Kom igjen da, lad fortere! Jo jo, men det er liksom mot grappa inni klappen. Jeg synes det er så syk, ass. Du går på den kamera internet og kanskje feil og sånt. Jaja. PUBG? Så du våke? Omae wa mou shindeiru. Loading game, yes! Nå er vi på veien her, vet du. Omae wa mou shindeiru. Sitter jeg nede i det der lille rumpet? Inni? Ikke inni, men på utsida døra er lost, liksom. Å, herregud! Det var ikke sniper. Jeg drepte meg selv. Tenk som bare stopper den, eller? Omae wa mou shindeiru. Ja vel! Ну, блядь, ты чё, своих не видишь? Да. Как так-то, блядь? Почему я тебя не убил, а? Хотя, блядь, 30 шансов было. Å nei, ikke denne byen da. Ikke denne byen der. Hva? Ikke vidt så god. We'll be right back.
racist or not against you know, darker color, but I don't think so. Ja, jeg kan prøve å busse deg rett opp da. Ja, kom igjen, gå. Hva er skapt? Granna, gå her. Gå på siden her. Inntil veggen. Å faen! Vi skal se om du klarer neste. Hvilket rør er det? Jeg tror det er midten. Det heter venstre. Nei, det er det i midten. Ja. Så kom jeg faen! Heter venstre, heter venstre. Høyre? Oi! Jeg har sånn vannbane. Åh! Se på! Ja, bra! Nei. Hold on one. Nei! Nei, fy faen av det! Nei, fy faen! Nei! Vi tar ikke det her igjen. Nei, ikke kollisjon, altså.